det går det? Ja, går det. Vakker fuglesang her. Mhm. Du, Jan, jeg Ja. har skrevet noe her. Ja, ja, For å lese litt, da. Litt fra det. ja. Jeg stopper opp litt. Nei. Jo, vi kan. Ja, Ja, men det er nå- jo litt høytidelig når man leser ifra svart på hvitt. Skal vi se. Under en samtale med en venn, hvor jeg på sedvanlig vis la ut om hvor ille jeg syntes livet var, sa han at jeg selv ville det. Du vil det selv, sa han. Du vil ha det ille. Ja. Ja. Ja, dette må vi snakke om. Ja, og vet du, jeg ble jo så forfjamset at jeg, som man sier på folkelig vis, jeg hadde falt på det om jeg ikke hadde sittet fra før av da. Så det er så... Ja, men var det noe i det? Følte du Ja. at du ville ha Jo, det fælt? jeg følte meg avslørt. Ja, ja. Og det er klart at poenget er jo at jeg hadde jo ubevisst altså søkt mot faenskapet, rett og slett da. At jeg trengte den negative responsen og hadde dårlig for å føle meg trygg. Er ikke det rart? Det høres Ja. utrolig rart ut. Og fordi... Men det er akkurat som jeg har hørt det før. Ja, fordi poenget er at du blir like avhengig av negativ respons som av positiv respons, faktisk. Jan, hør her. Ja, det er faktisk sånn at det står her også svart på hvitt, det må jo være sant. Ja. Det er at hvis du har vokst opp med faenskap, eller med mye negativ respons, så blir du faktisk, det er det du kan. Det er det du er trygg på. Og da vil du, når du for eksempel, man tenker jo som ung, ikke sant, at nå skal jeg flytte, nå skal jeg bort fra mine foreldre, nå skal jeg bort fra oppvekstmiljøet, nå skal jeg lage meg mitt eget liv. Men veldig, veldig mange da, de oppsøker akkurat de samme type mennesker som de forlot, akkurat samme type miljø. Og da selv om det var negative ting det kom fra. Ja. Fordi det er det du kan, det er det du er trygg på. Det er underbevisstheten som kjører deg dit da. Ja, og det er jo sånn at vi forflytter oss, når du flytter fra dine foreldre fra ditt oppvekstmiljø, så forflytter du deg fysisk. Men psyken henger etter deg nå. Ja, altså, ta et veldig enkelt eksempel da. La oss si at du har blitt utsatt for vold hjemme, en eller annen type vold, fysisk eller psykisk. Så vil du lett gå inn i et miljø og oppsøke folk som, når du endelig kommer bort fra det du er oppvokst i, når du endelig har laget deg ditt eget liv, så vil veldig mange da, de vil oppsøke akkurat samme type miljø. Men vil man da også hva skal vi si, bli sånn? Eller altså, kommer man fra et dysfunksjonelt voldelig hjem, så blir man voldelig på en måte selv? Eller er det bare det at man søker tryggheten i det? Nei, hvis du for eksempel, hvis du også selv har utøvet vold da. Ja. Nå skal vi over en stokk? En stamme. Det stemmer, Jan, at vi skal over en stamme. Det stemmer, ja. Nei, så vil du også raskt kanskje finne deg en partner eller venner, eller hvor du slår. Ja, ja. Som sagt, blir slått eller slått. Men det er jo ikke bare fysisk vold, det kan også være psykisk vold. Ja, ja. Men en annen ting kan være at du kommer kanskje fra et hjem med veldig mye uro. Kanskje mye psykisk, du har hatt foreldre som har psykiske problemer. Familiemedlemmer, venner, du selv sliter. Og da vil du lett igjen nær sagt oppsøke en slags speil av det miljøet da. Ja. Men håper jeg jo at du på et tidspunkt i livet så har du jo erfart at det var ikke så lurt, så må du jo endre den adferden da. Ja, og det er det som er den store... I hvert fall når man er så gamle som oss. Jo, men nå... Ja da. Men nå snakker jeg gjerne om når du er yngre. Ja. Fordi når du flytter fra dine foreldre, det er din andre fødsel. Ja.
Hvor du nå må du selv lage ditt eget liv. Ja, og du skal bli fri. Nå skal du bli fri. Og frihet betyr egentlig å kunne velge. Ikke sant? Altså at nei, jeg vil ikke leve som mine foreldre, eller som de og de levde. Jeg vil leve på min egen måte. Det handler om er jo det å lære seg å skjønne de her mekanismene da. Ja. Som er veldig heavy. Og som sagt, jeg skjønte det ikke før jeg kom langt opp i 20-årene, da min kamerat sa dette til meg, at jeg ønsket elendigheten selv, fordi det var den type respons jeg kunne. Jeg tenkte jo en gang i tiden at når jeg flyttet ut fra min mor, at jeg kunne aldri flytte inn igjen med henne. Nei. Men nå som jeg har passert 50, så har jeg faktisk flyttet inn over henne. Ja. Og synes det er helt fint. Ja. Så det er rart med det, som det heter. Det er rart med det. Nei, altså utfordringen blir, kan du si... Kutte navlestrengen og bli født på ny, og så tilbake til mor. Ja, rett og slett. Så det er rett og slett kutte navlestrengen og finne ut av hva slags liv du ønsker å leve, og så gjøre, fordi som oftest i frie samfunn som det vi lever i, så er det oss selv som har satt oss selv i fengsel. Ja, akkurat. Ja. Og det kjenner jeg på ofte, altså. Jeg er jo litt i fengsel ennå. Ja da. Altså, man er jo ikke liksom vips, så var man fri fordi man var blitt over en viss alder. Nei. Det er jo noen selvfølgelig sikkert, men det er jo inn og ut av det der selskapte fengselet. Ja da. Men man blir flinkere til å takle det. Ja. Til å skjønne at nå må jeg gjøre noe med kursen her. Ja. Så hvis du da er oppvokst i et miljø med mye uro, psykisk og fysisk smerte, så problemet ofte blir at du da ofte vil også ha problemer med for eksempel å være sammen med en kjæreste, en partner som er stabil. Fordi han eller hun eller hen eller hva det er for noen ting, og det miljøet, et sånn stabilt miljø vil ofte oppleves som kjedelig. Ja, akkurat. Fordi fra barndommen og oppveksten din så har det gjerne kanskje vært mye drama. Og det er det du kan. Du har behov for litt mer uro. Ja, så det å kunne vende den skuta da, hvis du har kommet fra den slags type familie. Jeg kommer jo fra en oppvekst med det var mye kjærlighet, men også veldig mye psykisk uro. Det liksom forstå dette her, sette pris på å ha en stabil partner, kunne leve i et stabilt miljø, ha en stabil jobb, og så videre, og så videre. Men da må man jobbe med seg selv, og man går gjerne i terapi, gjøre det som er nødvendig for virkelig å bli fri, slik at det livet du har valgt deg som voksen, det er faktisk det du har valgt å leve, og det er ikke det oppvekstmiljøet, det er ikke oppvekstmiljøet eller foreldrene dine som valgte den, det er du som har valgt det. Når vil du si at det er best å gå i terapi? I hvilken fase av livet? Veldig, veldig vanskelig å si. Jeg gikk jo første gang i terapi da jeg var i slutten av tenåra. Så det er helt umulig å si, men det er klart at jeg tror mange, når de tar den store oppvasken da, den storrengjøringen i kropp og sinn, da tror jeg veldig mange gjerne kanskje i slutten eller i begynnelsen av 30-åra, altså det er gjerne da mange har en følelsen tar den store jobben da. Jeg har jo selv gått i terapi, og det var vel kanskje første gang i 25, det var nærmere 30 faktisk, så da hadde jeg behov for å rydde opp litt, Og det har jeg hatt siden, i mer eller mindre grad. Du vasker det indre huset ditt hele tiden, det er sånn spyling. Det er å anbefale. Ja, det er det. Terapi er å anbefale hvis du har behov for det. Med kjærlighet fra Jan og Lars, som har blitt litt friere mennesker enn morgen. Mye friere mennesker enn morgen.